Hei, jeg heter Thomas Ylland Eriksen, og jeg vil ønske velkommen til dette innslaget i Stavanger Sakprosafestival 2021, som dessverre er online. Vi skulle jo vært både på Sølvberg og på KK og hatt moro i Stavanger, men slik ble det ikke i år. Men vi har fortsatt et håp om at det kan bli sånn til neste år. Og i denne programposten skal vi snakke om en ny bok som er skrevet av Anja Røyne, som sitter her ved siden av meg, Varm klode, kaldt hode. Hun har skrevet tidligere populærvitenskap, og jeg må si, når man leser sånne bøker som dette, når man leser god populærvitenskap, den er jo full av kunnskap, ikke sant, som veldig få mennesker egentlig har. Men hvis det er godt skrevet og formidlet, så tenker man at dette er jo lett, dette kan jo hvem som helst gjøre. Men så prøver man selv, og så går det ikke så bra. Så jeg må si, jeg er imponert over denne boken. Den er veldig omfattende, den tar for seg elementene, den forklarer en del grunnleggende prosesser i naturen som mange har en slags fornemmelse av, som fotosyntese, havets betydning, forholdet mellom ulike mineraler, atmosfærens sammensetning. Men den er jo også en engasjert bok, ikke sant? Fordi du har ikke bare villet formidle fra din forskning, du har noe på hjertet som er viktigere enn som så. Ja, det var egentlig det som var utgangspunktet, og det er jo veldig lite av innholdet i den boka som er min forskning. Altså, jeg har forsket litt på mineraler, liksom, som er en liten del, og det er jo noe av det som er når du er forsker, da, så går det jo ofte veldig smalt inn og skal liksom forstå de grunnleggende mekanismene i en liten bit av puslespillet. Ja, og det, her går jo du mye bredere til verks, ikke sant? Altså, det er jo fotosyntese, ikke sant? Det er biologi, og det er hav, og det er kull og fossilt brennstoff, og så er det jo ganske mye politikk etter hvert også. Men kanskje jeg kan si den undertitlen på denne boken, Varm klode, kaldt hode. Det betyr jo at vi må holde hodet kaldt, ikke sant? Og vi må se på hva som er realistisk og hva som er mulig. Og så er undertitlen løsninger på klimakrisen. Og det kommer jo etter hvert noen løsninger. Men siden du sa det at forskere går ofte dypt inn i et lite felt, og så kan de alt om det, og det blir jo sagt det om det 20. århundres vitenskap, og sikkert 21. også, men det er ingen som har rukket å si det nå, at flere og flere kan mer og mer om mindre og mindre. Ikke sant? Altså denne ideen om at i gamle dager, i opplysningstiden, så hadde du polyhistorer som kunne alt. De kunne fysikk, og de kunne litteratur, og så videre. Og det var nok en og annen, altså sånn, det var noen som Goethe, og kanskje en og annen. Men det var noe spesialisering da, men spesialiseringen har jo tiltatt. Er ikke det et problem i klimaforskningen, at folk kommer med puslespillbiter som ikke alltid henger så godt sammen? Ja, jeg vet ikke om jeg skal si at det er et problem i klimaforskningen, men jeg tenker jo, og det handler jo ikke bare om klimaforskning, det handler jo på en måte om forskningen på alt, hva man skal gjøre, ikke sant? Problemforståelsen er en ting, og liksom løsningsrommet er en annen ting, og det er utrolig vanskelig å holde og se totalbildet, da. Mm. Og jeg tror nok at man kan bli, ja, at det er veldig vanskelig å se på en måte hvor viktig sin del er i det store og hele. Mm. Jeg synes du gjør en ganske god jobb, ja. Og noe av det jeg liker med denne boken er at du sier veldig tydelig, for det første, at det kommer ikke til å bli enkelt. Det har sin pris. Og for det andre, at det er ikke en sånn magisk knapp vi kan trykke på. Ja. Så kanskje vi skal begynne der, så kan vi gå tilbake til noe av forskningen etter hvert. Altså, hva er det vi bør eller må gjøre for å få slutt på denne elendigheten? Ja, vi må slutte å slippe ut CO2. Ja, ja. Nå går jo det opp for flere og flere. Heldigvis, det er jo et slags skift at det blir mer og mer mainstream å skjønne det at man må slutte å slippe ut. Men det som kanskje er litt vanskelig å ta inn over seg, er jo at det nytter ikke bare å slippe ut mindre. Man må liksom slippe ut ingenting. Det er veldig stor forskjell på lite og null, da. Mm. Eller liksom netto null. Og de løsningene som jeg går gjennom, jeg hadde veldig mange runder med hva denne boka skulle hete, og det startet med liksom hvordan science fiction plutselig skal bli virkelighet og sånn, men endte opp med bare å si løsninger. Men jeg sier ikke liksom gode løsninger på klimakrisen, fordi at alle disse løsningene har jo noen utfordringer ved seg, og spesielt den type løsninger jeg ser på er de som
blir aktuelle når vi har ventet alt for lenge med å gjøre det åpenbare, som å slutte å brenne fossile energikilder, sånn at vi øker CO2-innholdet i atmosfæren. Fordi det som skjer da, at det blir liksom fullt. Den blir ikke borte av seg selv, denne CO2-en, og så må vi ta den ut igjen. Og det er liksom de løsningene som boka tar utgangspunkt i. Ja, det er jo det. Kan du ikke bare, kan ikke du si litt om det først, så kan vi komme tilbake til noen andre ting etter hvert? Fordi, altså jeg samfunnsviter, og jeg vil gjerne få lov å komme med min bit i puslespill også, men det kan vi vente med. Men kan du ikke si litt om det? Altså, hvorfor er det så vanskelig å ta den CO2-en tilbake? Hva er det som på en måte er det vitenskapelige grunnlaget? Altså, jo, da vi slipper ut CO2, og det har å gjøre med aktivitet, og det har så veldig mye å gjøre med fossilt brennstoff, men også noen andre ting som vi driver med innenfor landbruk og så videre. Hvorfor er det så vanskelig? Altså, problemet er at når du først har sluppet CO2 ut, altså når du har tatt fossile brensler, og brent dem sånn at karbonet blir til CO2, og så går det ut i atmosfæren, så går den CO2-en går rundt omkring, og den tas opp av planter, og så blir det oksygen, og den går inn i masse kretsløp, men nivået av CO2 har blitt høyere, og det fortsetter å være høyt kjempelenge, fordi de naturlige prosessene som får det CO2-nivået til å langsomt gå ned igjen, de går for sakte, da. Det er ikke så mye CO2 i lufta. Det er veldig lite. Så når du har luft med masse molekyler, og noen få av dem er CO2, så er det veldig kostbart å plukke ut bare de. Når du har tatt den kullklumpen, og så har du liksom gjort den om til CO2-gass, og så har CO2-en spredt seg ut i hele atmosfæren over hele verden, og så skal du samle det sammen igjen. Det er kjempekrevende. Det er liksom det grunnleggende problemet med at det er mye vanskeligere å rydde enn å rote. Da, ja, det er det. Ja. Men det tror jeg er et enig, og det er ikke det et generelt fenomen da, altså at det var, jeg husker altså med mine barn og så videre, de kunne ikke skjønne hvorfor det alltid ble så rotet på rommet deres, og det var så vanskelig å ha det ryddig, og forklaringen er jo veldig enkel, altså det er veldig mange forskjellige måter det kan være rotet på, og så er det bare en eller to eller tre måter det kan være ryddig på, så sannsynlighet for at det blir rotet, det er jo entropiprinsippet på mange måter, dette her er mye større da enn sannsynlighet for at det skal være orden. Og der er det noe selvfølgelig som har å gjøre med klimagasser. Men så er det jo da slik, og du gjør jo veldig klart at det haster litt, ikke sant? Altså, det har gått for langt, og vi har holdt på litt for lenge, og vi må derfor bruke litt fantasi for å se etter ulike løsninger. Og der synes jeg du er veldig god, altså du har mange eksempler på forsøk på å gjøre noe med klima. Altså alt fra å på en måte lage litt hvitere skyer for å redde korallrevene, og til mer sånne fantasifulle high-tech, nærmest science fiction løsninger på problemet. Hvilke løsninger er det du synes virker dårligst? Av alle de forslagene som du nevner. Det som virker dårligst, det som jeg har liksom minst lyst til å leve i en verden som gjør, er de tingene som du kan gjøre som påvirker det globale klimaet. Ikke bare lokalt over korallrevene eller kanskje over isen i Arktis, men klimaet på hele kloden påvirkes. Og for å liksom justere, altså da snakker jeg for eksempel om det å sende svovelgass opp i stratosfæren sånn at du skygger litt for sola, sånn som skjer når du har hatt veldig store vulkanutbrudd. Ja. Det er sannsynligvis ikke så vanskelig og ikke så dyrt å gjøre, men det er vanskelig å vite akkurat hva virkningene blir. Så det blir litt sånn om du har en termostat da, på ovnen i stua, Og så funker den utrolig tregt, sånn at du skrur opp varmen, og så blir det kjempevarmt, og så skrur du ned, og så venter, og så blir det iskaldt, og så fortsetter du å skru, og så er det veldig vanskelig å bli fornøyd. Da. Sånn at det er hvor man må sette i gang noe som påvirker hele jorda, og man trenger tiår for å liksom få erfaringen med hvordan dette funker for å kunne justere det sånn at det blir best mulig. Ja. Det synes jeg er ikke så veldig fristende. Da. Nei, det er risikabelt, altså det er et høyt spill.
Og det var egentlig den typen ting jeg var litt ute etter da jeg spurte deg innledningsvis om du ikke var enig i at, eller jeg prøvde å legge ordene i munnen på deg, men du lot deg ikke lokke ut på at det er for mye spesialisering. Og det har litt å gjøre med mangelen på, la oss si, det vi kan kalle et holistisk perspektiv, eller et helhetlig perspektiv, hvor man også ser bivirkningene, og hvor man prøver å se hele systemet, som jo er enormt kompleks selvfølgelig, og en person kan nok ikke gjøre det alene, og det er derfor det er nødvendig med tverrfaglig samarbeid. Fordi når du finner opp bilen, så finner du opp bilulykken, ikke sant? Altså, det hadde du ikke tenkt på, og du finner selvfølgelig også forurensning. Men det er veldig fint å kjøre bil, men så får du da, finner du opp smarttelefonen, som jeg nettopp har skrevet en bok om, så finner du opp noen veldig effektive og raske måter å bestille pizza, ikke sant? Og si hei, hei, ikke glem at jeg finnes til folk du kjenner. Men du finner også opp hjerneforurensning, fordi du får konsentrasjonsvansker. Mm. Sånn at den typen high-tech-løsninger, det er jo en desperasjon i det, fordi man føler at nå må vi gjøre noe veldig raskt, og vi må gjøre noe som virker, men det er selvfølgelig livsfarlig, fordi man ikke vet hva de langsiktige virkningene blir. Mm. Men du beskriver også et annet initiativ, nemlig å pumpe en masse sjøvann opp på Antarktis. Ja. Ja, for å få det til å fryse til is, sånn at liksom, isbjørnen på Antarktis kan bli litt mer solide og større og vare litt lenger. Jeg tenker at altså det er en sånn type tankeeksperiment, egentlig. Mm, ja. Så når du er en eller annen type ingeniør, så kan du spørre deg, så, ok da. Mm. La gå, nå skal vi løse dette teknisk. Ja, nå går det skikkelig dårlig, og kanskje ting går så langt at vi setter i gang en sånn irreversibel smelting av Vest-Antarktis. Det skal vi ikke ha noe av. Det er dyrt å fase ut fossil energi veldig fort. Så da spør vi oss selv, hvor dyrt ville det være å bare løse det med snøkanoner da? Ja. Så vet vi jo hvor mye energi vi trenger for en snøkanon. Og så ser vi på hvor mye snø vi trenger å tilføre toppen av Antarktis for å liksom kompensere for smeltingen. Og så er det jo bare å gange. Så finner vi ut at det er også veldig dyrt. Ja, altså, da må vi åpne noen nye store kullgruver i Indonesia, i hvert fall for å få nok energi til å fôre disse snøkanonene. Ja, ja. Så det er, du har litt følelsen av at noen av disse løsningene, at det minner litt om det at du prøver å liksom presse ut tannpasta av en tannpastatube hvor du har glemt å skru av korken. Altså du presser rett seg, og da blir det veldig flatt og fint her, men så buler du ut i den andre enden. Det er litt sånne kommunikasjonsproblemer også, tror jeg, fordi jeg har ikke snakket direkte med de som gjorde den studien. Men jeg tenker meg jo at det er sånn oss ingeniører imellom, type sånn der servietteberegning for å si at dette krever jo veldig mye energi, så dette er jo sikkert ikke en god idé. Men så kan jo noen andre liksom lese det og si, se her, her er det en løsning, vi ønsker oss tekniske løsninger, ikke sant? Her er det en teknisk løsning, vi kan faktisk redde Antarktis med snøkanoner, det trenger bare litt fiksing, men folk er flinke til å fikse. Mm. Og så er det ikke sikkert at den blir brukt sånn som man hadde tenkt at det skulle bli brukt, da. Nei, så slik jeg leser det, altså du er veldig nyansert når du beskriver løsningene, men det går jo også tydelig frem med hva du tror mer på enn andre ting. Og du tror ikke så veldig på disse på storskala high-tech-løsningene i det store hele, fordi de er energikrevende, og de fører til en del bivirkninger. Er det riktig, hvis jeg kan generalisere om de analysene? Ja, det er mye som krever mye energi, rett og slett. Og det er også, hvis du kan jo, du har sånne geologiske prosesser som trekker CO2 ut av lufta, og man kan jo se for seg at man vil la dem gå litt fortere, da, så du kan liksom finmale stein, og du kan strø det utover strendene, eller kanskje ut i havet eller noe sånt. Mm. Men da må man begynne å regne på hvor mye energi det kreves å pulverisere all denne steinen, og så kan man se på hvor mye stein hugges ut i verden i dag for å lage betong. Det er jo også utrolig mye, og så må man hugge ut enda mer, fordi, ja, tenk det, at vi skal reparere noe som en gigantisk industri skaper, altså vi har hele den utvinningen av olje og kull som skjer i verden, da trenger vi faktisk en løsning som krever enda mer plass og energi. Da. Mm. Og det kommer man ikke unna, fordi det er jo i hvert fall det. Altså, jeg synes at nå er det på tide at ingen tror at det skal komme en sånn teknisk løsning og redde oss. Da. Nei. Det koster så mye som det, ikke sant? Ja.
Og det er liksom... naturvitenskapen gjør ikke alt, fordi at den kan ikke ta hensyn til hvordan folk reagerer og hvordan folk velger. Men den kan i hvert fall si at det å ta og plukke alle disse CO2-molekylene ut av lufta, det krever minst så mye energi. To streker under svaret. Det går ikke an å gjøre det bedre. Nei. Så det er jo, du har jo denne årlige dagen som heter Earth Overshoot Day, altså, ikke sant? Som er den dagen da vi har brukt opp på en måte, det vi har å gå på da, for at kloden skal kunne klare å reprodusere seg. Og den kom jo tidligere og tidligere for hvert år, men det var jo ett år den kom litt senere da, og det var i fjor. Ja. I 2020 så kom den først ut i august, mens i 2019 kom den liksom 29. juli. Men det, vi kjenner jo årsaken til det, og det er jo fare for at det vil være tilbake til business as usual så fort pandemien er over. Og et spørsmål som mange av oss stiller seg er jo, siden vi vet så mye og har visst så mye såpass lenge, hvorfor det har skjedd så lite. Men det kan vi kanskje komme tilbake til om en bitteliten stund. Men her har vi da noen løsninger som... som er risikable, de er kostbare, de har noen bivirkninger, de kan være veldig energikrevende, og de vil kanskje ikke løse problemet engang. Men så er det da de løsningene som du tror litt mer på. Kan du ikke si litt om det også? For eksempel det kapitlet jeg synes var hyggeligst å jobbe med i boka, det var det som handlet om jord. Ja, det merket jeg. Ja, for det er jo en sånn... vinn-vinn-løsning. Altså, dette handler om, og jeg visste ingenting om jordbruk fra før, så det var veldig gøy å finne ut av. Men det handler om det at altså da det begynte å bli mye folk, så ble jordbruk drevet mer og mer intensivt, og etter hvert så merket man at når man bare høstet så mye man kunne og fraktet maten inn til byene og liksom ikke alltid fikk byproduktene tilbake på jorden igjen, så ble jordene dårligere til å produsere mat. Da. Og så har man lært seg å bruke kunstgjødsel, og man har energiintensive måter for å omdanne nitrogen fra lufta og sånn. Sånn at man har klart å presse jorda på, altså landbruksjorda liksom til det maksimale, men det har en bivirkning, altså det er også en form for utvinning man driver med nå, da egentlig man utvinner næringsstoffer og, fra jorda, sånn at den blir stadig fattigere, og en ting den har blitt fattigere på er organisk materiale, altså karbon, fordi at det, jord består av mineraler, og så består det av rester av altså døde planter og sånn. Og det har blitt mye mindre av det enn det var før. Og det er egentlig dårlig for jordbruk. Dårlig for helsa til folk som skal spise mat, og helsa til de som skal produsere mat, og helsa til økosystemene. Og man har etter hvert lært også hvordan man kan gjøre dette på en bedre måte, ikke sant? Sånn at du kan liksom styrke matjorda igjen, da. Få karbon ut av lufta, ned i jorda, og så på en måte få det bedre for bonden, og bedre for folk, og bedre for økosystemer. Det er jo bale det veldig rosterødt, men i motsetning til en del av de andre løsningene, så er dette noe som virker veldig bra. Få mikroorganismen og meitemarken tilbake. Ja, rett og slett. Men hvordan gjør man det? Nei, det handler om... det kommer litt an på hvor du er i verden, men mange steder i verden kan det for eksempel lønne seg å pløye mye mindre. Fordi at når man pløyer jorda, så får du mye luft ned i der hvor det ikke var så mye luft fra før, sånn at nedbrytningen av organisk materiale går fortere. Det som er bedre er hvis det er grønne planter på jorda så mye som mulig av tiden, sånn at de jobber jo med fotosyntesen sin, så trykker de CO2 ut av lufta, og så havner det videre ned i jorda etter hvert som ting dør, og gjennom røttene og meitemarkene og alt det der. Og det er for eksempel også bønder som driver sånn gigantskala med korn i USA, ikke sant? På de der gårdene som er en helt annen skala enn det vi har i Norge, som har gått over fra sånn intensivt jordbruk med masse kunstgjødsel til å ikke pløye, men så direkte i sånne smale furer og la det vokse opp
uten å pløye jorda, og får gode resultater, og rett og slett kan dyrke liksom nok mat til masse folk, og at jorda bedrer seg. Så det er veldig positivt, men det er ikke kapasitet nok til å liksom løse hele problemet. Nei. Men det, det er ikke sånn at vi kan fortsette å brenne masse kull og olje, og så skal matjorda vår bare ta det opp. Nei, Nei da, det er jo ikke det. Men jeg synes også det er litt oppløftende, og veldig lenge så ble det jo innvendt mot økologisk jordbruk at du vil liksom henge to planeter, ikke sant? Fordi det er så mye lavere produktivitet enn det høyintensive industrielle jordbruket. Men det er jo mer og mer forskning som viser at det ikke trenger å være tilfellet, som du sier. Og at man kan harve i stedet for å pløye. Men at du vet, altså, veldig lenge så var det jo ganske få av oss. Altså frem til sånn begynnelse på den industrielle revolusjonen, ikke sant? Det tok oss 200 000 år å nå den første milliarden. Og den vanligste formen for jordbruk da, i store deler av verden, det var jo svedjebruk. For da hadde man god plass. Så man svea et område, og da ble det masse karbon selvfølgelig, fordi man brant jo planter og så videre, og man harvet litt, og, eller man brukte gravestokk, og så plantet man eller sådde det man skulle ha. Veldig ofte var det jo planting og ikke såing. Altså det vi kaller hagebruk i antropologien, som er da uten plog og tekdyr og sånt nå. Og så gikk man videre når den måtte hadde vært i bruk en 5-6 år, så merket man at den ga mindre avkastning, og så bare flyttet man, og flyttet hele landsbyen sin til neste område. Men det kan vi jo ikke gjøre lenger, for nå er det jo slik at det er blitt mye mer trangt om plassen. Altså, nå er vi 8 milliarder snart, og opplever du at det, altså jeg vet at det er utenfor ditt fagområde, men at det at vi er så mange, er det i seg selv et problem? For jeg tenker jo at det er i motsetning til hele resten av folks historie, så er det ikke noe, så kan vi ikke bare ekspandere, da. Nei. Det er liksom, det har man jo lenge kunnet gjøre, det har jo vært løsningen, bare utvide mer land. Ja. Mer, også, men det går jo ikke lenger, det er jo på en måte fullt. Ja, jeg tror det er en innsikt som kommer inn for fullt nå i, altså i realfagene og naturvitenskapene, så har nok den vært der mye lenger enn andre steder, men jeg tror den nå kommer for fullt i humanistiske fag og samfunnsvitenskapene. Og et begrep som jeg tror du ikke, kanskje ikke bruker i det hele tatt, i hvert fall ikke noe særlig, det er begrepet antropocen. Altså denne tanken om at nå lever vi i menneskets siste alder, fordi vi har forandret så mye på klimasystemer, og at menneskets økologiske fotavtrykk er merkbart selv der inntil mennesket har satt sin fot, for eksempel på Antarktis, eller i urskogen i Amazonas, på grunn av klimaendringer og forurensning. Og nå er festen over. Det var moro så lenge det varte. Moderniteten, industriell revolusjon, vekst og velstand. Alle skal ha sin T-Ford og etter hvert sin TV og sin ferietur til Mallorca og iPhone og Netflix. Men nå er the party over, og nå er vi nødt til å ta oppvasken. Ikke sant? Altså, det er en kort versjon da, av historien om moderniteten, men det du sier om vekst, altså, det går jo enda lenger tilbake med tanke på befolkningsvekst. Gud sier jo til sin hvite, lille, trofaste flokk et sted i Bibelen at man skal gå ut og bli mangfoldig, ikke sant? Altså det er målet da, å bli flere og ekspandere. Og både USA og Russland har jo hatt det som sin ideologi, ikke sant? At man var alltid et nytt område man skulle erobre. Man skulle go west, young man, ikke sant? Og i Russland var det steppen, og det var Sibir, ikke sant? Og det var et uutforsket område. Men at det nå langsomt begynner å gå opp for flere, at vi lever på en klode med begrensede ressurser. Men dette har vi visst så lenge. Jeg husker jo, jeg leste om det da jeg gikk på barneskolen, ikke sant? Altså romskipmodellen av jorden versus westernmodellen av jorden. Altså det var etter denne rapporten som het Limits to Growth, som kom i 1972. Så vi har visst om en del miljøproblemer veldig lenge, og klimaproblemer nesten like lenge, og likevel har det skjedd veldig lite. Er ikke det, altså, jeg vet, du er ganske håpefull, men er ikke det liksom, å helle litt kaldt vann i blod for dem som tror at disse tingene vil la seg løse? Kommer vi ikke til å steke eget fett? Vi er for vellykkede. Det er jo, altså det er jo sånn som med denne, altså eksponentiell vekst, har jo det rare ved seg at det går liksom fortere og fortere og fortere, og selv om, og det er, hvis du vokser med 2% i år eller noe sånt, så kan du gjøre det kjempelenge. Og det er liksom, det er det som skjer, vokser med 2% i året. Ja. Det, og da er det er stabilt, ikke sant? Det er det samme tallet hele tiden, 2%. Men så plutselig så nådde du toppen, fordi veksten går fortere og fortere. Ja. Og det er jo på en måte problemet, men man kan jo se for seg at det gjelder, altså det, ting bare skjer og skjer og skjer, helt til det plutselig bikker. Ja, det bikker over, ja.
det er jo ikke noen grunn til å tro at den der motstanden mot endring skal fortsette uendelig heller, ikke sant? Nei. Det er jo, vi er jo, da jeg lærte om drivhuseffekten i O-fagen på skolen, så var jo det litt sånn at det var jo et litt sånn teoretisk konsept, det der med at en eller annen gang så kommer vi til å steke kloden. Men nå ser vi at vi gjør det. Ja. Og nå sier jo alle liksom, at altså selv oljeselskapene kan liksom finne på å si at vi skal være netto null, ikke sant? Det er jo et skifte, så... Ja, ja. Ja. Det er det. Det har de sagt en stund. Jeg husker at BP, British Petroleum, de skiftet jo navneperiode til Beyond Petroleum. Og så hadde de et sånt flott sted ute ved Fornebu, hvor de kunne komme inn i foyeren, var svær foyer, hvor de hadde grønne planter og rislende vann, da, for å illustrere at nå var de, hadde kommet på bedre tanker, og nå skulle de gjøre ting helt annerledes. Så, men altså, jeg tror at et nøkkelbegrep her, det er eksponentiell vekst, som er veldig vanskelig å forstå, og som er dårlig forstått. Nobelprisvinneren Trygve Hovermo, som fikk Nobelprisen i økonomi, har sagt at hvis han hadde hatt politikerne for seg bare 20 minutter, og hadde mulighet til å gjøre én ting, så ville han forklare dem eksponentiell vekst. Mm. Altså rente til rente. Jeg skriver om det der i en av mine egne bøker som heter overheating. Altså jeg bruker overopphetingsbegrepet for å snakke om mange typer endringer som er eksponentielle, og som har tatt helt av siden ca. 1990. Altså da går det rett til værs på en rekke områder. Og et bilde på dette er, hvis du ser for deg egypterne, ved begynnelsen av den egyptiske sivilisasjonen, så var deres eiendeler bare 1 kubikkmeter. Men så vokste det med 4% i året. Da. Mm. Og det er det man regner som sunn vekst, ikke sant, i en kapitalistisk økonomi. Så i løpet av 3000 år, hvor mange eiendeler hadde de da? Og hans venner, mange av dem var gode i matte, de var ikke i nærheten. Altså det var, vi snakker om mange solsystemer. Mm. Som de trengte etter 3000 år. Fordi det er jo dette glasset da, med bakterier, ikke sant? Det begynner med at det bare er 2 bakterier, og så dobles de liksom i hvert minutt, og så er spørsmålet, når er det glasset halvfullt? Ikke sant? Jo, det er 1 minutt før det er fullt. Så hvis vi hadde klart å ta inn over oss dette her i praksis, så ville kanskje ting ha blitt annerledes. Mm. Men det er ikke så lett, og det har jo også å gjøre med at vekst er en del av blodomløpet til det moderne mennesket. Så det å snakke om at vi skal ha en økonomi som ikke er basert på vekst, altså du sier ikke så mye om det, men det ligger jo på en måte implisitt i dine anbefalinger, særlig på slutten av boken, at vi kan ikke fortsette å vokse. Mm. Ja, nei, jeg tror folk har funnet ut av det igjen og igjen. Og jeg skrev en bok før den som handlet om fysiske ressurser, ja. Og hvor jeg hadde med et kapittel om økonomi på slutten. Ja. Det var sånn. Nå er jeg også en av de fysikerne som har funnet ut at fysikk og økonomi ikke henger ihop. For den ene sier bare voks uendelig, og den andre sier at dette går ikke. Og dette har jo folk funnet ut i generasjoner, selvfølgelig. Så hva man skal gjøre med det, det er til å bli litt svimmel av. Ja, og det er også en grunn til at jeg tenkte det var interessant å snakke litt om løsningene. Altså, du har jo på en måte hele analysen, og vi får på en måte vitenskapen, ikke sant, bak klimaendringen, og vi ser hvordan ulike delsystemer har på en måte sin egen dynamikk, men de henger sammen, og de peker i samme retning. Altså. Og de peker jo i retning av at dette her ikke går så forferdelig bra. Men du er ikke apokalyptisk heller, det er det jo andre som er. Altså, det finnes nok av sånne skrekkscenarier, og de bøkene kommer jo omtrent ut hver eneste uke om hvor galt det kommer til å gå. Altså, du er jo faktisk ganske konstruktiv, men det er åpenbart at du mener at veksten kan ikke fortsette. Så trenger vi da en helt annen type kunnskap om, altså, nå kan jeg snakke litt som samfunnsviter, okay? Ja. Altså, om det gode liv, om det gode samfunn, om verdier i livet. Har vi lært noe av pandemien i den sammenhengen, kanskje? Altså at det som betyr noe her i livet, det er stort sett klimaneutralt og gratis. Mm. Det viktigste, jeg vet ikke. Altså, jeg kunne jo ha skrevet en sånn apokalyptisk bok om alt det gærne som kan skje, og jeg er ikke sånn kjempeoptimistisk av natur, så jeg kan lett bli veldig deprimert over alt som kan gå gærent. Mm. Men jeg har liksom erfart, heldigvis, altså... Det er ikke sånn at en person må gjøre alt, da vi er jo heldigvis mange
på denne jorda, som også kan liksom bidra til forskjellige deler av løsningen. Og ofte så, når ting, litt mindre type prosjekter skal skje, så ser jeg veldig mange vanskeligheter, og så kommer det noen og så løser det litt. Ting går jo ofte litt bedre enn jeg tror da. Ja. Så det trenger ikke gå så ille som mulig, men jeg tror ikke, jeg føler ikke at det var det mest nyttige jeg kunne gjøre, å skrive en bok om hvor ille alt skal gå, fordi det tror jeg mange har fått med seg. Og jeg lurer på om det vi trenger mer er fortellinger om hvor vi vil, altså beskrivelser av en fremtid hvor vi liksom har løst problemet og det gikk fint da. Hvor det ikke er sånn at fordi jeg ikke har en dobbelt så bra bil som foreldrene mine hadde, så har jeg liksom tapt. Vi har jo oppnådd det vi trenger av materielle goder, ja. Vil jeg si. Ja. Men vi må bare, vi trenger liksom en måte å skjønne at, at det er bra da. Ja. Ja, og det rare er jo at det du snakker om, det er jo ting som en tiåring forstår, ikke sant? Alle vet det egentlig innerst inne. Politikere, hvis du sitter og bare tar et glass vin med dem om kvelden og snakker om hva som betyr noe i livet, så er de jo enige om det, at det som betyr noe, det er sånne ting som å få litt anerkjennelse fra omgivelsene, og bli sett, at det er noen som er glad i deg, at altså, dine relasjoner til andre mennesker, altså ting som du kan realisere egentlig hvor som helst og når som helst, bare du har fått dekket de grunnleggende materielle behovene. Og der er det jo noen økonomer som har funnet at sammenhengen mellom lykke og velstand, den flater ut mye tidligere enn det man tidligere har trodd. Altså, du trenger ikke mer enn et visst antall tusen dollar i året, altså mye mindre enn det man trodde. Mm. Og i et land som Costa Rica har det jo like høy levealder, ikke sant? Det er like høy rapportert livskvalitet og så videre, som i USA, men de har noe sånt som en tiendel av inntekten og er relativt klimavennlige. Så her er det, mener jeg, kanskje et sprengstoff som er politisk relevant, og som man burde kunne melde inn i en politisk debatt. Som du sier, altså, vi har ikke nok av ting. Har vi tapt hvis vi ikke har en dobbelt så fin bil som våre foreldre? Og hvis vi aksepterer at vi ikke har tapt, hvis vi ikke har en dobbelt så fin bil som våre foreldre, så innebærer det som en helt ny måte å tenke på. Fordi moderniteten har jo dreid seg veldig mye om at man skal få det litt bedre og litt bedre og litt bedre. Ikke sant? Og man skal drømme om litt større leilighet og litt finere hus og kanskje en litt lengre ferie og alt dette her. Og nå er vi overmettet og innser at vi har forspist oss og må se i en annen retning. Og det er jo liksom, hvis jeg liksom skal tenke på hva jeg drømmer om for mine barn, så er det jo ikke at de skal ha finere hus. Men det er jo at de skal kunne plukke blåbær i skogen, skal kunne bade i vannet liksom, skal ha en natur da. Men du tror ikke at de vil kunne oppleve å snorkle på et korallrev? Nei, det tror jeg kanskje at vi må forte oss litt med i så fall. Så saker og ting forandrer seg. Det er en ganske stor litteratur i samfunnsvitenskapen som dreier seg om klimatilpassning. Altså adaptation, ikke sant? Fordi man aksepterer at nå skjer det klimaendringer, og du og jeg kan ikke gjøre så mye med det. Vi gjør så godt vi kan, men det ruller og går, og enkelte områder kommer til å bli ubeboelige. Andre områder forandrer seg såpass mye at folk må kanskje begynne å dyrke litt andre planter og fiske litt andre fiskeslag, fordi fiskene flytter seg og så videre. Det er jo også en konstruktiv holdning, men den er kanskje litt resignert. Jeg tror man må tenke på det samtidig som man tenker på, altså, man må ha flere tanker i hodet på en gang. Og også, det kom jo også fram i den boka, ikke sant? At ja, vi kan drive jordbruk på en mye bedre måte. Mm. Men hvis vi lar klimaendringene gå for langt, så vil vi bare streve for å holde hodet over vannet, ikke sant? Ja. Hvis det regner mye kraftigere, og nedbøren dessuten kommer til forskjellig tid hvert år, så kan jeg jo ikke klare å liksom øke karbonmengden i jorda mi. Da skal jeg jo være glad om jeg klarer å dyrke noe mat i det hele tatt. Jeg kan liksom dyrke masse tare ut for norske kysten, og så kan jeg senke den til bunns og liksom få karbon vekk fra lufta på den måten. Men hvis det er hvis vanntemperatur og arter og betingelser endrer seg alt for raskt, så får jeg ikke det til. Nei, nei, det er nettopp det. Så man må
få stoppe med det der som lager klimaendringene, sånn at man kan klare å tilpasse seg på en fornuftig måte og klare å rydde opp liksom, uten alt for store konsekvenser. Ja. Men det ligger altså, i vår sivilisasjon, så er det da det som, altså det som jeg kaller en double bind, altså en sånn grunnleggende motsetning, et dilemma som ikke finnes en god løsning på. Og uansett hva du gjør, så blir det gærent. Og veldig lenge, og kanskje i noen grad for bedre, så er det jo slik at folk som da tenker om konstruktive løsninger på klimaproblemene og kommer med forslag, de blir kritisert for at disse forslagene er alt for generelle, og for at de bidrar til økt ulikhet i verden. Fordi de som betaler regningen alltid vil være de fattige. Mm. Altså, og skal ikke de få lov å nyte godt av? Jeg gjorde feltarbeid i Australia, og da var jeg opptatt av, jeg gjorde feltarbeid i en industribil som var helt marinert i fossilt brennstoff. Altså, det var liksom en av de største kullhavnene i verden. De hadde et av de største aluminiumsverkene i verden. De hadde cyanidfabrikk, sementfabrikk. Altså, alt som var skittent og forberedt, plasserte de i Gladsen. For de tenkte at de har så mye fra før, så de merker ikke fra eller til. og jeg var jo da opptatt av hvordan folk der tenkte rundt dette. For det var rett innenfor Great Barrier Reef, som er liksom et av verdens store underverker innenfor naturen. Verdens største korallrev. Og det er på en kyststripe i Queensland som er kjent for sin naturlige skjønnhet. Det er snorkling, det er delfiner, ikke sant? Og det er vakker natur og koalaer i trærne. Og hvordan folk tenkte rundt dette. Og det en sa da, som jobbet i kullhavnen da, informasjonsavdelingen, hun hadde lært leksa si, vet du. Jeg kom og stilte henne et kritisk spørsmål. Som man jo gjerne gjør. Eller sånn, synes dere dette er en god idé, ikke sant? Dere vet jo at dette påvirker klima, det fører til forurensning og så videre. Sånn. Ja, men dette kullet skal til Kina. Vil du ikke unne dem liksom noen av de samme godene du tar for gitt selv? For det bidrar jo til økonomisk vekst i Kina. Og det har løftet så mange kinesere ut. De bruker jo alltid det uttrykket om kinesere. Det er bare de som blir løftet ut av fattigdommen. Alle andre klarer å løfte seg selv. Så det er litt nedlatt noe for kineserne, men det var poenget hennes. Og det var ment å gjøre meg svar skyldig. Så konklusjonen er vel at vi må begynne. De rikeste. De 10% rikeste må begynne. Og det er jo ikke de fattigste som står for de største utslippene heller. Det er bare en utrolig stor bortforklaring. Når noen skal si at vi må, og det gjør jo politikere i Norge, sier at det er liksom usolidarisk av oss å ikke skulle utvinne olje. Det er jo ikke sånn at vi sender vår olje til noen fattige så de skal kunne kjøre bilen sin. Det er jo ikke sånn. Og vi vil da vel ikke at folk i fattige land skal ha dieselaggregater for å ha strøm og få luftveisproblemer og sånn. Av det. Det er jo ikke sånn vi vil at de skal ha det. Vi får vel heller fikse noe ren energi, da. Vi kan jo betale for det, liksom. Mm. Ja, jeg tror det. Og det kan vi, hvis vi vil. Men jeg blir stoppet litt opp ved altså, noe du sa for litt siden. Altså, hva er det man ønsker for sine barn? Ikke sant? Hva slags verden ønsker at våre barn skal leve i? Det er nok et generelt psykologisk problem at vi har vanskeligheter med å se de lange linjer og det store bildet. Altså, når det kommer til krita, så stemmer folk med lommeboken. Veldig ofte. Når de blir spurt, så sier de at klimaendringen er det mest alvorlige som finnes, og den største utfordringen. Men så er det valg, da. Og så stemmer de, ikke sant, på partier som egentlig ikke bryr seg. Eller som i hvert fall, de sier at de gjør det, men de gjør det ikke i virkeligheten. Og så er det noen bittesmå partier som bryr seg, men de fortsetter å være bittesmå. Og det har nok noe å gjøre med det at når du får kniven på strupen, så vil du liksom betale regningen. Altså noen av de jeg snakket med i Gladsen, da, det var en som jeg ble ganske godt kjent med, han jobbet som mekaniker på aluminiumsverket, ikke sant? Han visste jo at han bidro, og han var en sånn gammel hippie fra The Northern Territory som kjørte motorsykler og hadde langt hår. Og han sa, gi meg en klimavennlig jobb i morgen, og jeg tar den, ikke sant? Men inntil da så er jeg nødt til å fortsette der, for jeg må betale avdrag på huset, og jeg må sørge for at barna mine får en utdannelse. Og det er et veldig relevant innvending. Og han opplevde da at store miljøorganisasjoner som Greenpeace, de var kjempegode til å redde verden. De var relativt gode til å redde Great Barrier Reef, men de brydde seg ingenting om disse personene som han da, som jobber på aluminiumsverket og vil ha en klimavennlig jobb. Så tror ikke du også at vi må begynne i det små? Du må begynne med de barna som skal få lov å plukke blåbær. Altså det er veldig konkret og nære at det er et sted å begynne. Eller bør vi begynne liksom med internasjonale avtaler som toppledere i verden skriver under på? Men jeg tenker at det er derfor det med fordeling er så viktig. Da. Mm. Altså, politisk så kan du ikke se klimaproblemet og fordelingsproblemet isolert.
fra hverandre, fordi at selvfølgelig vil folk sørge for mat til barna sine og liksom jobb og sånn først. Og hvis du har... Det er jo det der å skulle passe på naturen og passe på klima og passe på de fremtidige generasjonene er jo noe du trenger litt overskudd for å gjøre. Jeg tenker at du må ha et relativt stabilt samfunn med tillit mellom folk. Og da må du fordele det. Ja. Da må du fordele godene rett og slett. Du må passe på at folk har klimavennlige jobber å gjøre. Og du må liksom, hvis det bare er krig og revolusjon, så da passer man jo i hvert fall ikke på naturen, da har man Nei. Andre ting å drive med, liksom. Nei. Jeg kommer i tanker om når du snakker, altså at Norge er jo det mest stabile samfunnet i verden med verdens høyeste tillit. Det er ingen sosiale problemer her, det er ingen som går sultne til sengs, det er egentlig ikke noe fattigdom, selv om det er ulikhet selvfølgelig, og den ulikheten er jo relativt vanskelig for dem som er langt nede, fordi man sammenligner seg med de andre. Men det er små forskjeller. Så vi ligger jo egentlig ekstremt godt an til å gå foran med et godt eksempel. Mm. Så den store tragedien var jo at de fant olje i Nordsjøen. Hadde ikke gjort det, så kunne det ha gått riktig bra. Eller? Ja. Nei, det vet jeg ikke hva som hadde skjedd hvis vi ikke fant den. Nei. Men jeg håper jo vi ikke finner mer da. Ja da. Og nå er det jo veldig sterke liksom, føringer i retning av at man ikke skal lete etter mer olje. Da. Ja. Så nå får vi se om norske politikere tar det alvorlig. Men de befinner seg i en sånn double bind, som betyr at de sier forskjellige ting avhengig av konteksten. Og jeg husker jo godt da Jonas Gahr Støre ble leder av Arbeiderpartiet, så gikk han høyt ut med en gang og sa at nå skal vi bli et klimaparti, ikke sant? Og så gikk noen dager, og så du ham avbildet på en oljeplattform i Nordsjøen med hjelm, ikke sant? Så han omfavnet den oljeplattformen, fordi oljen var noe av det viktigste, og det var et veldig viktig grunnlag for norsk økonomi. Så da hadde noen tatt en telefon og sagt, hør nå her, Jonas, kan ikke si det, vet du. Og da skjønte han at nei, så man prøver å si to ting som er helt motstridende. Og noe av det jeg får ut av å lese i din bok er at nå er det på tide, altså nå må vi ta et valg. Og vi må si at dette har sin pris, men vi får mye mer igjen for det, fordi vi får muligheten til å plukke blåbær om en generasjon hvis vi gjør ting litt annerledes. Mm. Gjør ting kanskje litt langsommere i litt mindre skala. Hva tror du om altså dette her med matproduksjon? Norge kommer aldri til å bli selvforsynt med mat, for eksempel. Hva skal jeg si om det? Bare at vi har en verdensøkonomi, ja. Hvor vi har, altså, det vil jo ikke bli slutt på verdenshandel, og det er jo krever jo energi. Ja. For eksempel. Så det er jo ikke... Ja, vi vil jo trenge, vi vil trenge energi i fremtiden. Ja, og det vil kreve store investeringer i ny infrastruktur, ikke sant? Og gå over til fornybar energi. Så det kommer jo ikke til å... Det er jo ikke noe som for det første skjer over natten, og det kommer heller ikke til å være spesielt enkelt. Det kommer ikke til å være spesielt enkelt, og det kommer ikke til å være konfliktfritt. Det kommer til å ødelegge natur, fordi alt vi gjør har et fotavtrykk. Da. Ja. Det var jo et forslag, altså James Lovelock, han som stod bak Gaia-hypotesen, ikke sant? At man skulle forestille seg kloden som et selvregulerende organisme. Han mente jo ikke at den var det, men at det var en nyttig sånn tankemodell. Og fordi det er noen sånne økologiske sammenhenger som du kan også se på makronivå. Også globalt klima. Og James Lovelock foreslo i en av sine bøker fra 2000-tallet at hva om vi deler planeten i tre da? En tredjedel, der bor det mennesker. En tredjedel der produserer mat, og så er det en tredjedel som er villmark og natur. Og den siste tredjedelen, der skal vi ikke ha nasjonalparker, og vi skal ikke ha sånne David Attenborough som kommer og lager film, altså den delen skal få lov å være i fred. Det er jo i hvert fall et kreativt forslag. Og vi trenger jo litt fantasi nå for å tenke muligheter, nettopp fordi vi har kommet inn i antropocen som representerer noe helt nytt. Altså det at i økonomien, ikke sant, siden du hadde et kapittel om økonomien, nå har ikke jeg lest det kapittelet i den forrige bok, men så var jo naturressurser veldig lenge gratis. Ja. Ikke sant, det eneste kostet var det kostet å utvinne dem. Og nå innser vi at det er ikke sånn det er. Fordi, de ødelegger ofte mer enn de skaper, og de har, det er begrensninger på dem. Altså, hvis du tar fossilt brennstoff, det er klart, olje og kull er jo fornybare ressurser i og for seg. Du må bare vente liksom 200 millioner år, da. Ja.
Ja. Så vi svir av altså kapital som det har tatt kloden flere hundre millioner år å bygge i løpet av noen generasjoner. Ja, og det gjelder jo mye av det vi gjør, ikke sant? Du kan jo det vi ødelegger landskaper, endrer havkjemien. Ja. Det er jo ting som det tar lang tid å rette opp. Noe som jeg tror mange vil stoppe opp ved i boken din, det er jo den betydningen du tillegger havet. Altså havet er jo en ekstremt viktig faktor her. Ja. Kan ikke du si litt om det, for nå skal vi snart avslutte. Jeg tenker bare, nå er det noen temaer som vi har snakket om mye, men det er noen temaer i boken din som vi ikke har vært så veldig mye innom. Ja, havet er jo... hvor skal vi... her har du for eksempel dette diagrammet her. Mm-hmm. Ikke sant? Du har jo sånn, både på foran og bak, så har du sånne diagrammer som veldig pedagogisk forklarer antall milliarder tonn karbon. Hav, 40.600. Det er voldsomt mye. Ja, det er veldig mye karbon i havet. Og det som er, havet er jo så svært. Når du slipper CO2 ut i lufta, så blir noe av det tatt opp i havet. Det er et problem når det bare blir tatt opp øverst i havet, fordi havet blir surere. Det er jo kulsyre. Men hvis du får det langt ned i havet, så er det liksom havet blander seg veldig sakte. Da. Så det som havner langt ned i havet, det kan bli værende der veldig lenge. Så det er også sånn der, det å få liksom dyttet CO2-en langt ned, fortere, er et sånn mulig klimatiltak. Da. Og samtidig så er jo bare at havet har så stor varmekapasitet, har jo utrolig mye å si for liksom reguleringen av klima på jorda. Ja, det er nettopp det. Og det er, så når det først begynner å skje ting i havet, altså når du får disse kanarifuglene i kullgruven, som korallblekingen er, så innser du at her er det noe digert altså, som er i ferd med å skje, som er ganske skummelt. Men jeg har lyst til, skal vi se, ja, tiden går, ja, vi har holdt på litt, men jeg har to spørsmål til deg, altså, så vi får ta dem. Det ene er at et firma som du er ganske positiv til, er dette sveitsiske som heter Climeworks. Hva er det de egentlig gjør? Ja, jeg var og så på en boks de hadde satt opp på Island, og nå har de satt opp flere bokser, altså. De er et av noen firmaer som driver med CO2-fangst fra lufta med en boks. Og det er jo, hvis man tenker på hvis man tenker dit hen at ja, vi må ta CO2 ut av lufta igjen, vi har kommet dit, så er jo liksom det første man da kan tenke på er å ta sånne luftrensere, ikke sant? Det har de på ubåter og sånne steder hvor folk puster ut CO2, og så blir det ikke borte av seg selv, så må man suge CO2 ut av lufta. Og de har lagd sånne bokser som tar CO2 ut av lufta. Det krever ganske mye energi. Men hvis du tenker deg at du har masse energi, så kan du lage masse sånne bokser. Ja. Og de tar i hvert fall ikke så stor plass. Nå skal jeg ikke stille deg spørsmål om hva du mener om, unnskyld, om atomkraft eller utvinningen av bitcoin på Island. Men jeg har lyst til å stille deg et litt mer generelt spørsmål til slutt. For denne boken det er jo en engasjert bok. Den er veldig kunnskapsrik, og den formidler kunnskap på en sånn måte at vi føler at vi faktisk lærer noe. Så jeg vil bare gratulere med det. Det er kjempebra. Men så er neste spørsmål. Jo da, vi lærer noe av det. Og så tenker vi, ja, dette var jo interessant, og så videre. Men så skjer det ikke noe. Altså, hva skal til for at kunnskap og vitenskapelig basert kunnskap skal gjøre en forskjell i politikken? Nei, det skulle jeg ønske at jeg hadde svaret på. Ja. Rett og slett. Jeg håper jo... Altså, det jeg håper at folk kan sitte igjen med etter å ha lest den boka, er at ting haster, og man må prioritere, og ting må skje på veldig stor skala, sånn at det nytter ikke bare å gå hjem og resirkulere, på en måte. Det har ikke så mye skjedd. Jeg synes jo at folk skal tenke skikkelig nøye over hvem de stemmer på. Ja. Ja. Mm. Hvem de stemmer på, og kanskje hvilke organisasjoner de velger å støtte, eller være medlem av. Fordi det er liksom, man må jo vise at folk prioriterer klima foran en del andre ting som det også er hyggelig å prioritere, men akkurat nå er liksom tiden for å
For å liksom avslutte festen, da, rett og slett, og begynne å rydde, sånn at vi ikke bare overlater en møkkajobb til de som kommer etter oss, som nesten er så stor at man ikke kan få gjort det i det hele tatt. Ja, blir uoverskuelig, ja. Ja, nei, du snakket jo om vippepunkt, og vi diskuterte jo eksponensiell vekst, men også når det gjelder disse bevegelsene, så kan vi godt tenke oss at vi kommer til et vippepunkt, at vi får eksponensiell vekst. Mm. Plutselig så har liksom Greta Thunberg 4 milliarder tilhengere som lever slik hun synes at folk bør leve for å etterlate oss kloden omtrent i samme stand som vi fant den da vi ble født. Og det kan selvfølgelig skje at den eksponensielle veksten slår inn der. Og vi får bare håpe at det skjer før det er for sent. Vel, men Anna Røyne, da vil jeg takke deg for en kjempeinteressant samtale. Vi kunne holde på i tidensvis, men det kan man jo ikke, for dette er jo et innslag i Stavanger Sakprosafestival, og vår tid er over. Så sånn ser boken ut. Den heter Varm klode, kaldt hode, løsningen på klimakrisen. Og den er en lærerik og velskrevet bok som jeg vil anbefale alle å lese. Så takk for at dere var til stede, selv om det var virtuelt denne gangen, og takk skal du ha for denne samtalen.